Her har vi Nordmanns edelgran. Den er en fin edelgran med myke, fine nåler som ikke drøsser. Og det er en av de mest vanlige edelgranene som du kjøper på markedet i Norge. Den heter Nordmanns edelgran fordi den er oppkalt etter en finsk botaniker som heter Nordmann. Den er ikke vanlig i Norge ute i skogen. Det er et helt veldig vanlig og helt kjempefin edelgran.